Hei sann, og velkommen til Laks TV. Mitt navn er Cecilie Terkelsen, og dette er min partner in crime, Mathilde Halvorsen. I denne episoden skal vi se på høydepunkter og tilbakeblikk fra fjorårets festival. Men først skal vi se en liten filmsnutt fra forrige sesong av Laks TV. Hei, og velkommen til første episode av Laks TV. Jeg heter Jamal, jeg vil ikke være med på denne filmen! Hva er det nå? Jeg røyker skruer. Skal du ha noen sokker? Du har faktisk helt sinnssykt rar humor, mister. Nei, vet du hva? Jeg tror du synes det var morsomt, du bare vil ikke innrømme det. Kan jeg få nummeret ditt? Jeg har glemt mitt. Jeg har ikke tid, jeg må rekke bussen. Ok, greit. Kan jeg få ta et bilde av deg, for jeg må vise nissen hva jeg ønsker meg til jul? Jeg tror det kommer til å bli en knakende bra festival, jeg. Det kommer til å bli knallkjekt. Det kommer til å bli knasig godt. Det så i hvert fall ut som at de hadde det veldig kjekt. Men jeg tror de hadde hatt det mye kjekkere hvis jeg hadde vært med, så du er veldig heldig å ha meg her i hvert fall. Ja, men nå skal vi få besøk av Didrik, som var programleder i fjor. Så da må du nesten forlate studio, Cecilie. Ja, men jeg skal sminke meg uansett, så da snakkes vi etterpå. Da vil jeg ønske Didrik Wolf Vatle velkommen. Hei du! Hallais. Velkommen tilbake til Laks TV. Tusen hjertelig takk. Utrolig hyggelig å være tilbake. Ja, vi matcher jo i dag, Bobby. Ja, gjør vi det. Du var jo programleder i fjor. Det stemmer. Kan du fortelle litt om hvordan det var? Altså, det å være programleder for et så fint program som dette her, det er jo i seg selv, det er jo en fantastisk gøy og interessant opplevelse. Men vi hadde jo faktisk tenkt å lage hele 7 episoder i fjor. Oi! Men det ble kun til at vi fikk lage 3. Og det sier jo litt om hvor krevende det er å lage norsk TV-show og sånne ting. Spesielt ja. Når du har en sånn stor og krevende rolle sånn som du har nå, og sånn som jeg hadde i fjor. Ja, men kan du fortelle litt om hva du synes var så krevende? Ja, altså, du har jo det med at du skal lage et manus, skrive det, og de riktige replikkene til riktig tid. Så har vi det kanskje det vanskeligste av alt, og det er jo det at du skal se inn i de riktige kameraene til den riktige tiden. Ja, og det, er ikke bare, bare. Det vet vi alt om. Nei, oi! Så feil nå. Det skjedde igjen. Nei, men tusen takk for at du kom. Tusen takk for at jeg fikk komme. Utrolig hyggelig å være her igjen. Ha det bra. Ha det. Lurer på hvor det ble av Cecilie. Jeg er her. Jeg måtte bare sminke meg. Det er litt tid. Som om du ikke har nok sminke på det fra før. Som om du ikke har nok sminke på det fra før. Nei, men nå har det seg sånn at vi skal se et liten filmsnutt fra Gullak-showet i fjor. Hjertelig velkommen til Laksevåg videregående skoles hittil årlige gallashow, Gullaksen! Kanskje du tar og synger en liten sang? Jo, det kan være gøy for deg. There is a castle on a cloud. Kjempegøy, det er Magnus Håle. Hold lenge. Tusen takk. Her kommer et band som jeg virkelig har sansen for. Hva faen driver du med? Hva gjør du? Ja, bandet heter Sans! Flytt ut. Kom igjen! Sånn. Kom igjen! Sånn. Jeg får ikke hatt ut. Jeg er litt sulten. Nei! Det var en veldig fin video. Ja, jeg likte spesielt godt slutten. Jeg synes hele showet var helt spektakulært. Jeg gleder meg veldig til Gullaksen i år. Jeg også. Jeg håper jeg vinner noen priser da. Men nå til denne må du gå ut, for nå skal jeg intervjue Laurent Kalmendi, som er den digge fyren i boybandet The Main Level. Velkommen! Takk skal du ha. Det er veldig gøy å ha deg her. Jo, takk skal du ha. Spesielt deg. Ja, du synger jo i boybandet The Main Level. Det stemmer. Du må bare si fra hvis dere trenger noen korsanger eller kanskje noen dansere. Ja, vi klarer oss for noe, men jeg skal huske det. Ja, bare til å ringe meg.
Ja, men litt om deg og bandet ditt. Hva sjanger er det dere egentlig holder dere mest til? Vi holder oss mest til pop-sjangeren, og så gjør vi en del R&B. Ja, hva er innenfor de da? Vi har som oftest brukt One Direction og Justin Bieber, og typisk store pop-låter. Greit. Og dere tre, har dere tenkt å holde på for alltid? Ja, vi har jo tenkt å holde på så lenge vi klarer. Vi er jo tre beste kompiser, så gjør det vi elsker å holde på med. Så, ja, så lenge vi kan holde på. Flott. Jeg gleder meg til å se flere videoer komme ut da. Takk skal du ha. Men det var egentlig alt vi fikk tid til. Yes. Så det var veldig kjekt at du hadde lyst til å komme her. Selvfølgelig. Og så håper jeg å se deg inn. Så må du bare ringe meg hvis det er noe. Det skal jeg gjøre. Ha det. Ha det. Ja, det var jo interessant. Jeg tror han ble litt forrasket til meg. Det ble han helt sikkert. Jeg så ikke det på måten han snakket til meg og så på meg og sånn da. Jo da. Men nå skal vi i hvert fall over til noe helt annet. Vi skal nemlig se på fjorårets vinnere av Mediefestival her på Laksevåg. Some joints on the escalator, smoking some weed on the escalator, fucking some bitches on the escalator. I'll always be scared of heights. Mange flotte vinner og bidrag der, må jeg si. Ja, det var det. Og jeg tenkte faktisk å sende inn et eget bidrag i år. Og jeg tror faktisk at det kommer til å vinne. Det var et veldig fint bilde, Cecilie. Men lignet ikke litt på bildet som vant fotoprisen i fjor? Jo, men det er jo derfor jeg kommer til å vinne. Jeg har forbedret mitt med litt glitter i håret. Og så er det jo meg på bildet, selvfølgelig. Ja, men det var fint. Jeg vet. Men du må til det. Nå er faktisk denne episoden av Laks TV over. Det er helt riktig. Mitt navn er Cecilie Terkelsen. Og jeg er Mathilde Halvorsen. Vi snakkes.